I ettermiddag snakket den ukrainske presidenten, som selv er jødisk, på videolink til nå forfalt av verden, leter etter sikkerhet. De leter etter hvordan til at slutt henvender seg til israelske politikere på denne måten? en grunn er kanskje at han selv er jøde og ville snakke til den jødiske staten. Og han adresserte, han tiltalte dem som brødre og søstre, men så refset han dem. Han sa hvorfor har ikke dere tatt stilling i denne krigen, hvorfor eh, gir dere ikke oss våpen, og hvorfor eh, er dere ikke med på sanksjonene mot Russland. Noe av det Ukraina mest trenger, det er en flyforbudssone. Og han eh, sa også at eh, det israelske flyvåpenet, som er veldig sterkt, kanskje kunne hjelpe dem med det. Israel, ikke er i NATO. Uansett sa han dere må leve med det valget dere tar, og Han er ikke fornøyd med Israels politikk. Han trakk paralleller til andre verdenskrig. Hvordan går budskapet hans hjem i Israel? Ja, Det gikk ikke bra i det hele tatt, fordi at han sammenlignet Russlands aggresjon og angrep mot ukrainerne med holocaust, nazistenes utryddelse av seks jøder og tidligere finansminister Juval Steiners f.eks. sa at dette er helt uakseptabelt å sammenligne de to tingene, og at dette grenser nærmest til holocaust-fornærmelse. Nøkkelse, sa Nå har jo Israel ønsket en nøkkelrolle i meklingen mellom Russland og Ukraina. Hvor sannsynlig er det at det skjer? Ja, Statsminister Naftali Bennett, han vil veldig gjerne være mekler, men Israel er jo selv i en konflikt med palestinerne. Og Israel er jo selv en okkupant, slik Zelenskyj sier at Russland er. Så jeg vet ikke om Israel er det beste valget, men jeg tror Tyrkia ligger mye bedre an som fredsmekler og tilrettelegger. Det har tyrkerne vist til nå. Takk skal du ha, Cecil